Hallo, hallo! Hei, Velkommen til vår livesending her på Facebook. hei. Da er vi i gang. Veldig koselig å se deg her. I dag skal vi snakke om Bibelen. Ja, i dag skal vi snakke om Bibelen, Guds ord. Det er en stor inspirasjonskilde, og vi syns det er veldig spennende å snakke om Bibelen. For oss så har det betydd mye. Bibelen har rett og slett forvandla våre liv, og i dag skal vi snakke litt om hvordan det skjedde, hvordan veien har vært. Og hvordan å ha Bibelen som en naturlig del av familielivet. Og så skal vi snakke litt om Salme 91. Ja. Men velkommen! Kan du trykke tommel opp hvis du ser oss og hører oss? Og vær gjerne med og legge inn en kommentar. Hvis du har noen spørsmål til noen av vi snakker om noe på direkten, så kan vi jo også svare deg på spørsmål rundt det her med Bibel og bibellesning. Ikke sikkert at vi har svar på alle spørsmål, men det går an Nei. å prøve. Ja. Og del gjerne det her på din private profil på Facebook, sånn at flere kan få se. Og så tror jeg vi skal legge ut det her på YouTube etterpå, for vi vet at det ikke er alle som er på Facebook. Og så er det også noen som liker bedre å se videoer på YouTube. Men nå er vi her i kveld, og velkommen, velkommen til deg. Så bra. For oss, Anne Kristin snakka akkurat om det, at for oss så har Bibelen vært en stor forandring. Fordi vi har opplevd at når vi leser Guds ord, så gjør det noe med hjertet mitt. Det forandrer hele hjertet og stemningen i meg. Jeg kan ta mitt vitnesbyrd først. Kjør på. Ja, kjør Kjør på. på. For meg så, for 10 år siden, eller i 2009, så var vi i Skottland en tur på en sånn liten lite kurs der borte. Og da bestemte jeg meg for at nå var det på tide at jeg leste Bibelen. Jeg hadde ikke lest hele Bibelen og hadde en sånn tanke om at vet du, jeg kan jo ikke dette her. Jeg har ikke lest det. Jeg har jo ikke lest hele manualen eller hele boka. Så jeg måtte ta en tørn med meg sjøl, og så fant jeg ut at nå må jeg begynne oss. Nå må jeg lese gjennom Bibelen. Så vi gikk et kurs, som jeg sa. Ja, en skole da med ungdom i oppdrag, hvis noen av dere kjenner til det. Ja. Så da var det sånn at vi hadde to barn på den tida, og da var vi travelt opptatt hele dagen. Sånn at eneste tida på døgnet jeg hadde, var fra klokka 6 til 7 om morgenen. Før barna sto opp, og før vi begynte frokost. Og ja, så gikk dagen, ikke sant? Med lekser til slutt, og så legging og ja. Så fra 6 til 7 så hadde jeg en time der jeg kunne bruke tid med Bibelen. Så jeg starta i Bibelen fra klokka 6 om morgenen en dag jeg bestemte meg for å stå opp. Så starta jeg med den boka jeg syntes var mest kjedelig. Og hvilken bok var det, Ad? Det var Salmene. Og hvorfor syns du det var kjedeligst? Det var den lengste boka i Bibelen, så jeg tenkte at jeg må jo bare bli ferdig med den fortest mulig. Og så hadde jeg ikke noe sans da for det her poetiske og salmene og det. Du syns det ble litt for poetisk? Ja, jeg syns det ble poetisk. Jeg syns det ikke var så veldig spennende å lese boka. Det har for så vidt endra seg nå. Jeg Ja, elsker salmene. Jeg syns det det er er sant. utrolig mye flott som står der. Ja. Men da så syns jeg at nei, nå måtte jeg, den ville jeg bli ferdig med fortest mulig. Så jeg begynte med den og leste. Du tok liksom det verste først? Det verste først. Så jeg leste 20 salmer om dagen hver morgen og var ferdig med den boka på en uke. Tenkte jeg da. Hva gjorde du om morgenen for å holde deg våken? For du sleit veldig i starten. Ja, det ble vanskelig for meg, så jeg gikk rundt i ring. Og så var det her var jo et internat, så det var flere som bodde vegg i vegg. Så jeg måtte jo lese veldig stille. Så at jeg gikk rundt og hviska og satte meg ned noen ganger. Men da kjente jeg at da begynte jeg bare å duppe, for at jeg var så trøtt. Så jeg måtte bare gå i ring. Så, men iallfall så klarte jeg å begynne å lese hver morgen. Og fant ut at dette her må jeg gjøre mer av. Vel, først før du fant ut at du måtte gjøre mer av det. De 2-3 første ukene. Hvordan var humøret ditt da? Ja, det kan vel du svare like godt som meg på. Nei, altså i starten I starten så var Odd ikke så veldig godt humør. For at han sto opp veldig tidlig, og vi hadde veldig fulle dager på den tida. Vi tok et studium, på en måte. Og du fikk litt lite søvn. Du mista en time søvn. Ja, jeg ble litt brysk. I Litt starten, amper og litt ja. sint og sur. Du var faktisk ganske nærme til å gi opp òg, husker jeg. For du tenker, er det verdt det? Er det noen vits jeg står opp tidlig om morgenen og leser Bibelen og blir sur, liksom? Ja. Så det var ikke noen stor forandring de første 2-3 ukene. Det er jeg helt enig i. Forandringen ble kanskje at jeg ble litt mer sint og sur. Men hva skjedde så? Men så skjedde det noe. Og det her er ganske utrolig. Og det her er vårt vitnesbyrd. Hvordan Bibelen har forandra vårt liv og vårt ekteskap, og oss også som mamma og pappa.
Fordi at etter noen få uker, og du holdt ut de første ukene der han syntes det var litt tungt, så merket jeg som kona di at Odd begynte å bli mer empatisk. Han begynte å bli mer medfølende til alle mine følelser, og det kan jo være mange. Han begynte å bli mer overbærende mot barna. De var jo små da, de to eldste var jo 2 og 5 år bare, og alle toåringer og femåringer trenger at mamma og pappa går en ekstra mil, og Odd begynte å gå denne ekstra mila med dem mye mer. Og jeg merker at han forandret seg rett og slett. Hvorfor tror du Bibelen forandret det? Vet du, jeg merket det selv også. I hvert fall når du begynte å snakke om det og si at nå har det skjedd noe med deg. Ja. Så begynte jeg å merke at hjertet mitt hadde forandret seg også. Det ble på en måte mykere. Mm. Eller hva skal jeg forklare det? Det ble på en måte en helt annen greie. Fordi at jeg tror at det var litt fordi at Guds ord begynte å få plass i meg. Jeg lot det få plass, og jeg lot det på en måte bestemme litt av mine humørsvingninger kanskje, eller mine utbrudd, eller hva jeg skal se for noe. Så jeg tror at det med at jeg leste Bibelen hver dag, og såpass mye, en som en time hver dag, det var jo en gave at jeg fikk så mye tid hver dag til å lese det i Bibelen, men min bestemmelse for at jeg ville det, gjorde at jeg fikk en gave på innsiden, tror jeg. Og så tror jeg at det står jo i Johannes 1 at ordet er Jesus, ikke sant? Og Bibelen, altså i Bibelen her da, så når vi leser den, så møter vi Jesus. Han er ordet, vi spiser Bibelen på en måte. Det er vårt indre menneske, eller vår ånd som spiser. Paulus snakker flere ganger om vårt indre menneske. Det som på engelsk heter spirit man, altså vi er ånd, sjel og kropp. Så vår ånd spiser når vi spiser ordet. Og da får ånden vokse. Og åndens frukt er jo... Galaterne 5:22-23. Ja, hva er åndens frukt? Ja, kjærlighet, glede, fred. Ja. Overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet og tålmodighet og selvbeherskelse. Fikk jeg noe av det? Du fikk masse. Du fikk masse av alt. Så Odd begynte å vise de her fruktene. Og jeg ble så overrasket. Vi hadde jo vært gift ganske lenge allerede da. Vi har vært gift siden 1999. Begynner å bli gammel. Men jeg hadde vært gift med Odd lenge, og merket at han forandret seg. Og jeg ble veldig inspirert selv til å lese. Men jeg gjorde ikke det samme som deg. Altså, vi er forskjellige. Vi må finne våre måter. Så jeg hørte veldig mye på lydbibel mens jeg kledde på meg, og ordnet hår og sminket meg om morgenen og sånn. Gikk veldig mye tur og hørte på lydbibel, og kanskje leste et lite kapittel på kvelden, og så videre, og så videre. Ja, dette her for meg da, så medførte dette her at jeg ville gjerne fortsette med dette her, etter at vi kom tilbake fra Skottland også, så jeg bestemte meg for at jeg må lese gjennom hele denne her boka, hele Bibelen. Ja. Og da jeg var ferdig med det, så tok jeg en bestemmelse til at dette her skal jeg gjøre en gang i året. Fordi at for meg selv, så vil jeg vil ha dette her så ferskt og så lett, eller høyt opp i minnet, at for meg så ble det viktig at jeg gjorde dette her, ikke når jeg var ferdig med det, satt jeg ikke i hylla, men da tok jeg den frem igjen og begynte på nytt igjen. Og vi møtte jo en av de som underviste på skolen vi gikk på i Skottland. Hun hadde med seg en sånn her bibel som var helt sånn fillete og teipet med gaffateip. Og hun sa at for 30 år siden så begynte jeg å lese Bibelen, hele Bibelen, en gang i året. Og nå er det 30 år siden, og nå har jeg lest den 30 ganger. Og det husker jeg, det gjorde så inntrykk på deg. Ja, at du tenkte, jeg må bare begynne. Veldig. Men jeg må innrømme, jeg leser ikke hele Bibelen en gang i året. Vi er kanskje litt forskjellige der. Du er mitt bibelforbilde, det har jeg sagt mange ganger. Takk for det. Men jeg leser mer, kanskje salmene, veldig mye, og Nytestamentet mye. Altså, jeg leser det som jeg synes gir meg mye mat, og det som er lett fordøyelig. Så synes jeg det er litt vanskeligere å pleie gjennom noen av de tyngre bøkene. Men her er vi forskjellige, så jeg tenker at her må man kjenne litt, hva er det som gir meg mat, og hva er det som fyller meg. Men uansett så er det å lese, og lese noe som gir deg mat. Jeg synes jo at salmen er fantastisk, du synes jo det var det verste når du begynte med det. Men nå har jeg forandret mening. Men noen ganger så tar jeg også, for eksempel en gang så leste jeg Kolosserbrevet hver dag en hel måned. Altså man kan også lese det samme om og om igjen. Det er det samme som at du kanskje spiser brødskive hver dag. Så hvis jeg spiste brødskive i dag, så kan jeg godt spise det i morgen også. Så med Bibelen er det jo mat, så man trenger ikke alltid å skulle analysere så mye, for det er mat til vårt indre menneske. Ja. Ikke først og fremst til hjernen vår og forstanden vår, men til vårt hjerte og til vår ånd og til vår sjel og vårt indre menneske. Mm. Hva skjedde med barna våre? Først da blir jo du veldig gira på Bibelen. Jeg blir gira på Bibelen. Så smittet det over på meg. Ja. Hva skjedde med våre barn? Jeg tror etter hvert så smittet det over på de også. Jeg er litt sånn bygd at jeg...
liker å krysse av for ting jeg har gjort. Har en liten sjekkliste. Så jeg satt meg ned på Excel og lagde en liste der vi hadde alle bøkene. Og så hadde jeg lister på avkryssingskolonner, så jeg kunne krysse av hver gang jeg hadde lest en bok. Så at hvert år så hadde jeg da hele raden krysset av. Og så var det et år, sikkert ikke så lenge siden, kanskje 4-5 år siden, at plutselig så hadde jeg en kar hengende over her, sønnen min, hang over skulderen min, og så så han når jeg tok frem den lista, og sa, hæ, har du liste? Hvem som har lagd den lista? Jo, lagd den, jeg har alle bøkene, så jeg kan krysse den her lista. Åh, den vil jeg også ha, sånn vil jeg ha. Og så hørte helse datteren min, hørte det fra et annet rom, hva er det dere snakker om da? Så kom hun og sa, sånn vil jeg ha også. Så fikk de hver sin liste. Mm-hmm. Og det ble vel nok inspirasjon fordi at de også tenkte, ja, nå skal de også sette seg ned og lese hele Bibelen. Og det her er noen år siden, og da begynte, de er 13 og 15 år, nå har de faktisk lest gjennom hele Bibelen, begge to. Mm-hmm. Men de begynte med det nye testamentet, for vi sa det kanskje er lurt å begynne der. Mm-hmm. Og så krysset de opp for hver bok, for det er jo 66 bøker i Bibelen. Og så tok de det gamle etterpå. Og det er faktisk ferdig begge to. Vi er veldig stolte av det. Og det tok meg mye mer. Jeg var ikke ferdig med Bibelen innen jeg var 15 år, for å si det sånn. Det tok litt engelig time også. Ja. Men jeg tror de har blitt inspirert av at de ser at Bibelen ligger fremme. Bibelen er på stua, Bibelen er på kjøkkenet. De vet at vi leser Bibelen på telefon. Ja. Og at vi leser, at vi bruker det aktivt. Ja, vi bruker det aktivt. Vi leser det høyt for dem. Når barna var små, så leste vi barnebibel for dem hver kveld. Når vi ga dem kveldsmat og matet dem med grøt og sånn, så satt en av oss og matet og ordnet med barna, og den andre satt og leste. Har du små barn, les barnebibel. Lån deg eller kjøp deg 20 barnebibler fra biblioteket, eller bytte lån med venner, eller støtt kristne bokhandler, det er jeg veldig, veldig for. Og les barnebibel. Ja, du var jo inne på den litt i stad, det med å spise brødskive og sånt nå. Jeg tror at bibel og lese bibel, det er mat for oss, altså åndelig mat. Ja. Og da, det å gi barna åndelig mat hver dag, lese barnebibler, eller begynne å lese bibler, vi lagde en egen, ikke en egen bibel, nei, men vi brukte en bibel og tekst, og vi limte noe tegnet til, for eksempel. Jeg må vise. Du må jo vise den bibelen. Jeg har den her. Ok, den her brukte vi en liten stund på, men vi tenkte sånn, etter å ha lest gjennom 20 barnebibler da, så begynte barna våre å kunne alle historiene på rams, og vi tenkte, kan vi ikke begynne å lese en ordentlig bibel? Ja. Da var det kanskje sånn 3,5 til 6 år, de to eldste. Og da tenkte jeg, tror de skal klare det hvis vi tar en enkel oversettelse. Så vi kopierte, klippte en side fra Bibelen, og så tegnet en side, jeg vet ikke om du klarer å se, illustrasjoner til. Jeg klarte ikke å tegne alle illustrasjonene selv før jeg ga opp det prosjektet, så jeg lot hvert barna få lov til å ta over, der de måtte lese gjennom siden, så måtte de selv illustrere. Og det er liksom sånn vi har laget vår egen Bibel. Men det høres ikke helt bra ut når man sier det. Men det er vanlig Bibel. Vi har ikke laget Bibel. Vi har bare klippet og kopiert bibelteksten, så har vi tegnet til. Ja, og latt barna få tegne. Men det var jo egentlig fordi at vi kjente at nå er tida inne for å begynne med ordentlig Bibel. Mm. Ikke bare barnebibler, da blir det nesten de samme historiene om og om igjen. De som er mest ventet, det er ikke noe mot de. Det er kjempebra historie, men da fikk vi på en måte Bibel, Nytestamentet, et av evangeliene og apostlenes gjerninger, hvor vi fikk tekstene fra Bibelen. Men hvis man bare sitter og leser sånn her tekst for en 3-åring, eller en 5-åring, eller til og med en 9-åring, så kan det bli litt kjedelig. Så det var veldig mye stor hjelp å få illustrasjoner på hver side. Så det håper jeg et eller annet kristent i forlag i Norge kan lage. Vær så snill, ta et evangelium og lag en side med tekst, en side med bilder. Ja. Hvis ikke, for vi gjør det en vakker dag når vi får tid. Vi får tid. I alle fall, det er mat, og mat og barna våre fikk mat hver dag. Og vi synes det var en viktig start på deres liv. Ja. Hvordan kan vi få Bibelen som en naturlig del av familielivet da? For jeg husker det vi var litt redde for når vi hadde vår første barn var 1 år, og så tenkte vi må begynne med en sånn familiesamling, men det blir litt sånn dumt hvis det skal bli sånn her, da skal vi lese Bibelen, nå må alle være stille, nå har vi andakt. Så har du kanskje en 1-åring og en 2-åring, og det funker ikke helt sånn at alle skal sitte prektig og andektig og stille. Det klarer ikke små barn. Så tenkte jeg, ok, hvordan skal vi få det naturlig? Så vi har prøvd, og vi er ikke feilfrie. Vi har feilet mange ganger, vi har hatt lyst til å gitt opp mange ganger. Men det å få det til en naturlig del av familielivet da, vi er veldig glad i å snakke, vi snakker veldig mye med barna våre. Så det å lese Bibelen og snakke sammen, og le sammen, og tulle litt sammen, og gjøre litt drama noen ganger, og herme etter folk som sier rare ting i Bibelen. Veldig ofte når vi leser Bibelen, den her som vi har laget selv da,
så gjør vi dialekter på alle de som snakker. Så de er plutselig fra Bergen og fra Nord-Norge og Trøndelag da. Trøndersjø. Så får de sånne rare stemmer og sånn. Så hvis man har små barn da, så kan man gjøre det ganske mye morsomt med å leve seg litt inn i de her tingene da. Men gjør det morsomt. Det trenger ikke å bli sånn veldig alvorlig og nå må du sitte stille og... Det er litt dumt hvis man skal ha sånn bibeltid, og så blir det sånn kjeftetid i stedet. Da mamma og pappa blir sur for at barna ikke klarer å sitte stille og sånn. Vi har vært der, vi har gjort det, alle har gjort det. Men hvis man klarer å gjøre det til en koselig stund, så blir det faktisk, hvis man roper at nå skal vi ha bibeltid, eller familiesamling, eller hva du kaller det, så kan det faktisk bli noe som barna har lyst til å komme til og være med på. Ja. Og igjen så tenker jeg at det som er viktig er at barna får på en måte den maten, og får kjennskap til det, og får smakt på det. Og så er det jo litt med tida, så kommer de til å kjenne at dette her er så alvorlig, at dette her lover vi av, men dette her er så bra at det blir et alvor ut av det også. Ja. Men den tida er kanskje ikke når barna er små, for da er det egentlig bare å få inn den maten. Få inn maten. Ja. Jeg tenker når barna er små, så er det vi som er mamma og pappa som har ansvaret for matet de, både med fysisk mat og med åndelig mat. Og jo eldre de blir, jo mer kan de ta over det selv, at vi kan si at til barna våre, at prøv å lese et kapittel i Bibelen hver dag, eller prøv å lese et par vers par dag. Og vi har, og en annen ting som vi gjør også, det er at vi belønner jo barna våre da, for vi viser at hvis du leser Bibelen, så får du... Ja, du fikk premien, få premien når du har lest gjennom hele Bibelen, eller lest gjennom hele Nytestamentet, eller noe sånt. Ja. Så det kan være et godt tips. Men vi som voksne, vi går tilbake til det vi startet med. Odd ble først forandret for at han begynte å lese Bibelen en time hver dag. Ja. Og jeg merker at han ble en forandret og forbedret utgave av den mannen jeg hadde gifta meg med. Og jeg begynte å bli så grep av det at jeg forandrer meg. Så vi må på en måte sette på vår egen maske først, som de sier, fordi jeg, altså, det må begynne med oss voksne. Vi kan ikke begynne med at vi skal lære barna. Det er noe med practice what you preach, ikke sant? At vi selv må leve det først, og så kan vi inspirere barna. Men hvor mye skal man bite over da? Jeg begynte med en time hver dag. Er det det man skal gjøre liksom? Jeg tror kanskje ikke jeg hadde klart det. Jeg tror kanskje det er bedre å begynne de små. Men hvis Gud utfordrer det, så gjør det. Altså, spør den hellige ånd. Og hvis man kjenner at jeg har ikke lyst i det hele tatt å lese Bibelen. Jeg synes det er dønn kjedelig, sånn som du synes jo salmene var dønn kjedelig. Be om sult, be om tørst. Be Gud, vekk opp mitt indre menneske, så jeg blir sulten og tørst på ditt ord. Sånn at jeg kjenner en trang i mitt indre etter å lese ditt ord. Og det er ikke alltid man kjenner det. Noen ganger for meg så er det vanen, for nå har jeg holdt på med det her i mange år, og lest i Bibelen hver dag, eller i hvert fall nesten hver dag. Så noen ganger er det også vanen at jeg er så vant til at jeg tar fram Bibelen på en viss tid på dagen, at det blir bare sånn, på en måte. Men alle mennesker er forskjellige, så det er liksom vanskelig å lage en oppskrift. Jeg tror man må finne litt sin vei. Men husk at i Bibelen så møter du Jesus, og Jesus forandrer oss. Og den hellige ånd gir oss hans frukter. Så vi blir påvirket av det. Det vi fyller oss med, blir vi påvirket. Hvis du er inne på, vi har det litt gøy når vi leser Bibelen også. Vi har for en stund siden, for et år siden, litt mer enn det, så begynte vi å lære salme 23 utenatt. Ja. Vi og barna. Mm. Der vi tok et vers, og så sa vi det, og så pugga vi det, og så lærte vi det utenatt, så tok vi neste vers, og så videre. Og når vi begynte med det, så fant vi i hvert fall vår familie ut at vi måtte ha dette her i rytme, da. Ja. For at det hjalp oss. Vi er musikkfamilie, så vi spiller mye instrumenter og synger mye og har denne rytmen, og da det hjalp det oss til å lære dette her utenatt. Mm-hmm. Og det er jo også det med å bruke Guds ord på en kreativ måte. Mm. Men for oss så hjelper det å ha den rytmen. Og det, på en måte, det er ikke alle kanskje som sitter og leser Bibelen og har rytme og finner rytmen når de leser, men der, så det hjelper oss veldig. Ja. Og nå er våre barn mellom 8 og 15 år, så her er vi alle på forskjellige plasser, men vi har bestemt oss for, innen våre barn flytter hjemmefra, så skal de kunne noen salmer utenat. Så nå hadde vi sjekket av salme 23, vi begynte med den da, tenkte at den er basic. Og nå holder vi på med salme 91, og mens vi holder på med det her, så tenkte vi at, vet du hva, vi kan jo lage en ressurs som vi også selger på nettbutikken vår, så da er det litt reklame for vårt eget produkt her. Ja. Men hvis det er andre familier som har lyst til det her, men kanskje ikke har tid til å sette seg ned og skrive 16 bibelvers og lage lapper og lage et opplegg og et pedagogisk opplegg rundt det her, så har vi laget et fiksferdig opplegg til deg. Du kan selvfølgelig lage ditt eget også. Salme 91 finner du i Bibelen,
Men den en utrolig fin salme, der vi kan finne sannheten om oss selv, sannheten om verden vi lever i, at Gud skal beskytte oss. Det en salme for trygghet, for å finne sin fred i Gud. Og det trenger vi alle, både voksne og barn. Skal du vise litt fram mot hva de får hvis de har lyst til å kjøpe den? Som sagt, du kan lage ditt eget opplegg også, men bruk den her hvis du synes det greit å få det fiks ferdig. Ja, vi har laget noen ark, der vi har skrevet litt forskjellig om dette her, litt om oss og hvorfor vi lager det, hva som målet med dette her, og laget noen kreative tips og praktiske tips om hvordan man kan bruke salmetiden, både som familiesamling og som eget studium, hvis man vil det. Der vi har noen spørsmål til ettertanken som går litt dypere, og så har vi alle disse lappene på de fire siste sidene, disse kortene som kan klippes ut og som kan brukes opp, og du ser bak oss her, så henger hele den remsa med de 16 kortene. Ja. Og da har vi gjør, det at vi har ett kort i uka, der vi lærer vers 1. Ja. Det var for 5 uker siden, tror jeg, var ikke det? Eller 6? Vi tenker at hvis du tar ett vers i uka, så er det overkommelig. Da kan du på en måte hoppe over noen dager og fortsatt klare det. Hvis man tenker at man skal lære seg ett vers uten at per dag, da må man pugge ganske mye, men det mulig det også. Ja. Men det som bra da med å ta ett bibelvers i uka, det at vi leser jo, vi har 5 i familie, så vi leser jo 5 ganger hver dag, pluss at vi hører de 4 andre lese det, og så kanskje vi setter i sammenheng med verset før og etter, så plutselig så har vi i løpet av en dag, så har vi tatt det samme verset 10, 12, 15, 20 ganger. Ja. Og det blir jo en veldig repetisjon, og da vi inne på det med å grunne på Guds ord dag og natt, da, som det står i Bibelen. Så her er det mye bra å hente hvis vi tar ett vers hver uke. Ja. Og vi har funnet som sagt at det lettere for oss å lære det uten at hvis vi har en liten rytme, skal vi demonstrere. Ok, nå det sikkert noen som synes det her blir flaut. Men det her gjør vi bare for at du skal få litt tips, litt inspirasjon, for at noen kan synes det litt vanskelig å lære 16 vers utenatt. Hvordan skal man klare det med, hvis man har litt små barn da? Vet du hva? Barn, vi trodde det skulle bli skikkelig vanskelig, men barn veldig gode til å lære ting utenatt. De faktisk bedre enn oss. Ja, jeg synes det. Skal vi vise litt demo her da? Ja, gi oss litt tomler opp da. Litt beatboxing og litt sånn, skal jeg? Okay. Vi gjør sånn. Den som bor i den høyeste skjult skal hvile under den allmektiges skygge. Jeg vil si om Herren, han min tilflukt og min festning. Min Gud, jeg vil sette min lit til han. Og så videre og så videre. Vi har en 13-åring som ganske god på beatboxing, så han med litt på rytme sånne ganger. Vi tar oss ikke selv så høytidlig. Altså, det her blir litt sånn selvironisk også da, ikke sant? Men så synes det artig i tillegg, og så lærer vi dette her, og barna synes det kjempegøy, fordi vi sitter og oi, og beatboxer, og ja. Men her en dag så hørte jeg at de satt med sånn leks og skolearbeid, og da satt de sånn, den som bor i den høyeste skjulten skal hvile. Så det går, ingeniør, og så har du en liten sånn rytme, så får du litt på hjernen. Og det tanken bak til det. Så, ja. Det i hvert fall vår inspirasjon. Gjør det du vil. Du kan til og med lage en melodi til det. Vi har jo brukt Syng Guds ord også, som Tore kanskje har laget. Vi har en egen video på det på YouTube, hvis dere har lyst til å finne ut mer om det. Med bibelvers, med melodi til 80 bibelvers. Ja. Så det har vi også jobbet gjennom, alle de 80 med våre barn. Så forhåpentligvis, når de blir 18 år og flytter hjemmefra, så har de en god del bibelvers i hjertet. Det er liksom det som er plan og målet. Ja. Det er sant. Gjør noe kreativt ut av det her. Gjør hva du vil. Du kan henge de opp på veggen. Vi har en egen video på YouTube som heter Familieliv med Jesus i sentrum, der vi snakker mye om det med å henge opp Guds ord på veggen, og hvorfor det er så viktig. Så du kan hoppe over til YouTube på Hjertet Hjemme og se den der. Man kan jo tenke, nei, det passer ikke helt inn i min interiørstil eller noe sånt. Men vet du hva jeg har tenkt? Jeg har tenkt at jeg vil gjøre mitt hus til et bønnshus og et sted for Guds nærvær. Og det huset vi bor i, det er bare midlertidig. Vi skal jo leve i evigheten. Så jeg vil heller ha en interiørstil som helt smekkfull av Jesus nå her på jorda. Og så tenker jeg, skal vi leve i evig uansett? Så jeg vil ha det fokuset her. For jeg trenger å minne meg selv på det. For jeg i løpet av dagen, altså mine tanker, det vandrer alt fra at jeg må huske å kjøpe ketchup, til at jeg må ut i hagen og luke, til at jeg har glemt å henge opp den vasken som ligger i vaskemaskinen siden jeg går. Altså,
tankene, i hvert fall er det flere andre som kjenner seg igjen i det, opp med en hånd. Men i hvert fall, jeg trenger å ha Guds ord på kjøkkenet, på stua, på soverommet, på badet. Jeg trenger å ha det overalt for å rett og slett innprente i hjernen min og i hjertet mitt at Gud er med meg. Under hans vinger finner ly. Hos han kan jeg søke ly i tankene mine, i sjela mi, i sinnet mitt, i verden vi lever i. Med barna mine, jeg kan til og med søke ly og legge alle bekymringene jeg har for mine barn hos Gud. Så det her er noen av måtene vi har implementert det med Bibelen og Guds ord inn i vårt familieliv. Som sagt, er det mer inspirasjon på YouTube. Vi legger alle videoene våre der, og vi legger ut også denne videoen der, sånn at det er lettere hvis du har lyst til å se den i ettertid. For på Facebook så blir liksom alt litt borte. Men hvis du synes det her var bra, så trykk tommel opp og del den gjerne på Facebook, eller på Snap, eller hvor du liker å dele ting. Sånn at dine venner, eller hvis du har noen du tenker på, kan du sende på Messenger, som kunne hatt glede av å se det her. Så takker jeg deg veldig mye for at du var med og så på det her i kveld. Ja, det håper du synes det var inspirerende. Ja, jeg blir inspirert til å lese det. Jeg blir klart inspirert oss selv. Ja. Jeg håper at det blir til inspirasjon. Håper det er noen som har lyst til å ta fatt på Bibelen, ta fatt på Guds ord, og både lære seg utenat, men også ta og se om de kan lese litt mer i boka. Og ble du gira på å prøve Salme 91, så tror jeg vi glemte å si det. Jeg er ikke så god til å selge ting på nett. Men jeg selger salmeval på hjertehjemme.no. Men lag din egen, ta salme 23, eller ta den salmen du vil, og lag din egne kort. Men jeg har merket at sånne kort, enten med bilde eller uten bilde, er veldig praktisk å ha når man skal lære det utenat, så at man kan ha en liten eske, og så trekke et kort per uke. Det blir liksom konkret, særlig for de minste barna. Minstemann vår synes det er veldig greit å sitte med kort i hånda når vi jobber med det her, for det har noe som hjelper han å holde fokus. Takk for at du var med i kveld. Gud velsigne deg og din familie. Gi oss en, sleng oss en kommentar, eller en mail, eller en melding da. Hvis du begynner å lese Bibelen, eller hvis noen av de her tipsene fra i kveld inspirerte deg, så er det veldig koselig for oss å få litt tilbakemeldinger om det motiverte deg til å lese litt mer i Bibelen. Ja, så bra. Og husk, litt bedre enn ingenting. Ja. Så det er bedre å lese ett vers per dag enn ingenting. Ja, helt enig. Ja, men så flott. Vel, da får dere ha en fin kveld, og så får Gud velsigne dere veldig mye. We love you! Ha det bra! Ha det!